Som seg hør og bør på heksers vis, så har vi samlet oss her på gjestfriheten. Og hvis dere har sett på ytterdøra her, så er det sånn at alle skal parkere kostene sine. Da har dere gjort det? Ja, ja. Ja, har dere sett alle lappene, huskelappene? Det er ikke Melinda sine, da. Det er Gillian sine. Sist gang vi var her, alle hekser og alle gjester. Heksene var her på Avalon. Dette her er vårt Avalon. Gjestfriheten. Da var vi her siste samling, 8. til 11. desember i 2011. Og tenk alt det som har skjedd med hver eneste en av oss siden den gangen. Utrolig utvikling. Og ikke minst så har vi fått tilskudd da, til klanen vår. Og vi skal jo få hilse på flere av de tilskuddene etterpå. Men foreløpig så skal vi høre på metaforen fra siste samling. Heksene på Avalon. Eksamen, hekseprøver og praksis. Det blinket røde varselbjeller der heksene kom dalende nedover Hadeland. De var besluttsomme og fokuserte der de for av gårde i natten på kostene sine. De ankom i tur og orden allerede onsdagskvelden til sitt kjære Avalon, på gjestfriheten. The Lady of the Lake og prestinnen Melinda ønsket de alvorlige småheksene velkommen i stor forundring. Jammen kom ikke alle sammen en dag for tidlig. Kostene ble parkert, og sekkene ble pakket ut, og de små heksene fant fort putene og dynene sine den kvelden. Så var den store dagen der, veldig skummelt. Da de skulle vise hva de hadde greid å få med seg av hekselappene på veggen, på alle veggene. Hekselekser, og all lærdommen de hadde integrert gjennom 1,5 års heksestudier. De små heksenesene var hvite av skrekkblandet fryd da de fikk utdelt eksamensoppgavene sine. Timene gikk, og heksene skrev og skrev så blekket sprutet. Det var spørsmål om etikk. Det var spørsmål om auraer, krystaller, healing, chakraer, bevisstgjørende spørsmål og anatomi. Det er om kroppen også. Det er den kleshengeren som holder kroppen på plass. De små heksefjesene var røde i kinnene og konsentrasjon. Dagen ble bare avbrutt av en deilig lunsj. Som husmannskost heksen hadde laget i stand til de flittige småheksene. Heksekrampe i de små heksearmene, prestasjonsglede og stive små heksenakker. Det er ikke greit å være småheks, nei. Kvelden kom, og småheksene hvilte ut i stuen og diskuterte egen innsats denne kvelden. Litt hekserier ble det også da søsterheksene. Og den lille brum-brum-heksen fjernet negative energier som hadde satt seg fast på noen av småheksene. Litt latter og moro, og så kom strikketøyene frem. Til og med druiden strikker. Druiden roer. Det ble en tidlig kveld for småheksene, som måtte ha sin skjønnhetssøvn for å møte neste eksamensdag. Dagen etter var det praktisk eksamen. Småheksene fikk klienter som skulle ha behandling for små og store problemer og plager. Dagen gikk mens de flittige småheksene praktiserte lærdommen om bevisstgjørende spørsmål, om healing og frigjøring av emosjoner og andre hekserier. De ga healing så energiene lyste opp hele gjestfriheten. Stolte gikk Lady of the Lake og prestinnen Melinda rundt og sjekket opp og kontrollerte at småheksene kunne sine healingkunster. De fulgte småheksene med argusøyne der de gikk rundt og jakttok de flittige småheksene sine. Da kvelden kom, satt latteren igjen løst. Da koste de seg og slappet av etter 2 krevende dager. Så kom lørdagen. Nå skulle det bli fest. Heksefest. Det var med vemod de skulle kose seg og lage en skikkelig heksefest. Dette var jo siste samling med alle de kjære småheksene samlet på Avalon.
The Lady of the Lake hadde fått fløyet inn fersk fisk fra den andre verden for å lage småheksenes festmiddag. Husmannskostheksen hadde virkelig tryllet fram en virkelig gourmetmiddag. Samlet rundt bordet med latter og god appetitt nøt heksene, druiden, prestinnen Melinda, The Lady of the Lake og husmannskostheksen festmiddagen. Det var en trollsk stemning med masse latter og moro rundt bordet. Dette var ingen oppdrettslaks, nei. Festkvelden startet, var satt opp hekseplan i stuen for alle hekseaktivitetene. Det var det hun sjef Sexa som drev med. Druiden Roar og Io-heksen laget i stand bål ute i den vakre vinterkvelden med fullmåne. Husmannskostheksen kokte heksebrygg med mandler og rosiner. Trommene kom frem, og trommingen hilste ilden av mor måne. Orbene kom på besøk i den klare og vakre vinternatten. Så fortsatte festen innendørs, hvor den lille søsterheksen fra Ballangen fortsatt ventet på sitt tegn fra oven. Gi meg tekken, gi meg tekken. Og jammen kom ikke tegnet fra motorsykkelheksa og storesøsterheksen, som på heksers vis var blitt to nydelige englehekser. Gloria. Kvelden fortsatte med heksehistorier og utdeling av gaver. The Lady of the Lake og prestinnen Melinda fikk nå utlevert sitt velfortjente kraftdyr, uglen. En hedersbevisning og en bekreftelse fra småheksene. Druiden Roar fikk sin Borat, som han kan bruke til å fortrolle alle småhekser på sin vei. Jeg vet ikke det. Jeg kommer tilbake til det litt senere. Jeg skal få etiske regler. Ja, vi har ikke lagt et bilde på Facebook, da. Jeg tror jeg slettet det etter hvert. Men vi har det. Som takk og i hengivenhet fra alle småheksene fikk husmannskostheksen utstyr, så hun kunne få se lyset i livet sitt. Fikk du det? Ja. Nå ble det skjenket ekte boblende heksebrygg av ypperste kvalitet. Festen fortsatte med besøk av Lily og Lena fra The Twilight Zone. De ramlet inn døra til gjestfriheten. Helt overraskende. Gudinnen var egentlig på fest i den andre verden, men sånn kan det gå når tidslinjene blør sammen. Druiden Roar hadde også sin debut som stand-up-komiker. Jeg vet ikke helt om jeg skal kalle det det, da. Han ble strippet på. Men hva som skjedde da, er en stor heksehemmelighet. Alt som kan sies om den saken er at han fikk god hjelp av den store Brum-Brum-heksen. The Lady of the Lake kunne kunngjøre at alle de flittige småheksene hadde bestått eksamen. Så nå var det ikke småhekser lenger, nå var det ekte hekser. Så fortsatte festen med heksebrygg og ablegøyer, og det var ingen strikketøy som kom frem denne kvelden, nei. Søndagen kom, og det samme gjorde gudinnen. Hun kom flygende på den store Mercedes-kosten sin i snøværet. For å være sammen med heksefamilien sin denne siste søndagen.
Ja, for en liten familie har vi jo blitt. Har vi ikke det, dere? Denne siste søndagen skulle hun ta med heksene på trommereiser og sjelehenting. Alle som en rigget de seg til i stuen med tepper og madrasser, mens gudinnen satt i gang med trommingen. Heksene for av gårde opp på de høyeste fjell, gjennom tåken til sine åpenbaringer, hilste på guider, budbringere, engler, og jammen var ikke Marcella Haugen der også. De måtte gjøre seg om til fisk, mus, ulver, bjørner og rådyr for å lure til seg hemmelighetene og beskjedene de skulle ha med tilbake. Gudinnen trommet alle sammen trygt tilbake, så de kunne levere sjelebitene og beskjedene til de som skulle ha dem. De blåste det inn i de små heksehjertene på hverandre. Noen måtte reparere blødende hjertedeler, og noen fikk beskjeder om neser som satt fast i isen.